Hvor leste du det? Hvor leste du det? Hvor leste du det? Hvor leste du det? Det er krig om landområdene i Europa. Det er også en krig om sannheten. I Russland får folk Putins versjon av sannheten. Og den alene. I Norge har vi tilgang til mange ulike nyhetskilder. På jobb i norske medier har vi uavhengige journalister og redaktører. Som er trent i å sjekke kilder. Og se ulike opplysninger. Opp mot hverandre. Det gjør at du lettere kan skille sant fra usant. Norge har mange medier. Mange stemmer. Og mange kilder til informasjon. Bruk mediemangfoldet. Og gjør deg opp. Din egen mening. Ytringsfrihet bør finne sted.